De vet ikke at de hester. De kommer rett opp av bakken, står i silhuett mot himlen, lades langsomt opp og gløder. Så løper de, løper som vind og som flammer, løper i ilinger av høyt gress, løper i langsom kino gjennom natten. Hester drømmer ikke, de blir drømt, og det er jorden selv som drømmer dem, der de løper som ild gjennom gresset.